God morgen. Jeg vet det ser ut som jeg ikke har flyttet på meg siden i går, men det har jeg. Jeg flyttet meg inn i senga, sov i en hel haug med timer, og så flyttet jeg meg tilbake igjen. Jeg tror ikke jeg kommer til å flytte meg så veldig mye lenger enn akkurat det her i dag. Magen er mye bedre, men jeg har fortsatt sånn febervondt i hodet, hvis det makes any sense. Og er bare sånn utrolig slapp. Det er sånn, det tar så mye å holde hodet oppreist. Det er sånn at du hele tiden lener deg på et eller annet. Jeg skulle hatt den der, den stanga som Guro hadde på første lugaren vi bodde i på DFDS nå. Når hun satt sånn med hodet lent inn til en sånn jernstang. Jeg skjønner den nå. Guro, si hei. Eller? Men vi ses i løpet av dagen i hvert fall. Vi er nettopp ferdig med morgendagens glutenfrie video. Vi har fått oppskriften fra det bladet her, som jeg kjøpte på Rema, som er fra Allers, som heter Glutenfritt. Det er et utrolig fint blad. Jeg tror det er et blad som skal komme ut 3 eller 4 ganger i året. Altså, det var så utrolig mye bra oppskrifter inni her at det er absolutt verdt å plukke ut. Så har vi da litt andre glutenfrie produkter som står klar til neste video. Hvis dere liker den bloggserien her, følg med videre for nye. Da sier jeg natta. Guro har vært hos deg i kveld og skal sove der. Så hun dro ganske tidlig i dag. Før det så filmet vi en video som jeg har redigert i kveld. Bortsett fra det så har det blitt mye soving. Magen er så å si helt frisk igjen, men feberen vil ikke helt slippe. Jeg har tatt smertestillende og sånne ting, og da blir det bedre et par timer, og så kommer han tilbake igjen. Og jeg synes det er litt sånn, det er litt slitsomt at han ikke helt vil slippe, for det er feberen man blir sliten av. For jeg blir så sykt slapp av det. Så i kveld så har jeg egentlig bare ligget og sovet og sovet og sovet. Jeg har vært våken litt sånn her og der og måtte ta meg noe å spise innimellom og sånne ting. For jeg har ikke spist veldig mye de siste dagene. Så jeg måtte, eller jeg måtte. Så jeg har vært ganske sulten i dag når jeg endelig har fått tilbake matlysten min. Så i dag så har jeg faktisk fått i meg en del måltider, noe som har vært veldig greit. Men jeg håper det at feberen blir bedre, for nå jeg skal jo på jobb igjen på mandag. Så det har vært veldig viktig for meg at jeg har slappet av og prøvd å sove og sånne ting. Og det har jeg fått til. Jeg kommenterte til Guro her om dagen at jeg synes det var så, ja, det var vel i går, tror jeg, at jeg synes det var så rart at jeg på en måte har hatt feber og sånne ting, men ikke har vært forkjøla. Men i dag, nå i kveld, så har jeg liksom merka det at halsen min begynner å snurpe seg litt sammen, og at jeg begynner å bli tett i nesa. Og jeg har også blødd neseblod, noe som er veldig typisk for meg når jeg er forkjøla. Så blør jeg neseblod veldig ofte og veldig lett. Så jeg bare, ja, selvfølgelig. I jinxed it, så nå kommer det. Men å være forkjøla er ikke akkurat farlig så lenge feberen gir seg, så er liksom det greit. Når jeg har vært våken, så har jeg sett på et par episoder av Supernatural. Sett på gutta. Men nå skal jeg gå og legge meg. Jeg må redigere den vloggen her først, selvfølgelig. Og så håper jeg det at jeg er bedre i morgen. Jeg beklager at den vloggen her ble veldig kort og ganske kjedelig. Så jeg håper vi kommer tilbake med en bedre vlogg i morgen. Og så får dere ha en fortsatt fin dag. Natta.